Konsernsjef Helge Lauro Båstad i Gjensidige, hvordan vil du kommentere resultatene for tredje kvartal? Nei, vi er svært godt fornøyd med kvartalstandene våre. Det er det beste forsikringsresultatet i Gjensidigen noensinne, på 1,2 mrd. kr. Legger vi til øvrige områder og finansavkastningen, så har vi et resultat før skatt på 1,7 milliarder kroner. Vi ser fremgang i alle områder, og det er spesielt gledelig den fremgangen vi ser utenfor Norge, i Danmark, Sverige og i de tre baltiske statene. Det er også veldig gledelig at vi eh, holder den sterke posisjonen vi har i Norge. Både med hensyn til størrelse, lønnsomhet og ikke minst kundetilfredshet. Og den seneste eh, Omdømmeprisen fra Ipsos, som da går til Gjensidige, er jo en veldig hyggelig bekreftelse på den posisjonen vi har i hjemmemarkedet vårt, Norge. Hva er det som blir viktigst for selskapet fremover? Det er et kvartal igjen av 2017? Det blir mer av det samme. Det blir å fortsette forbedringsarbeidet utenfor Norge. Det blir å sikre den unike posisjonen vi har i Norge, og klare å møte nye forventninger fra kundene våre fremover. Videre så må vi fortsette med digitaliseringsarbeidet i enda raskere tempo fremover. Både bransjen generelt og gjensidige står veldig sterkt i dette arbeidet. og Vi er aktive allerede i bruk av robotisering, kunstig intelligens osv. Til slutt så er sterk fokus på kontinuerlig, god drift. Det å gjøre tingene litt smartere og bedre i morgen enn hva vi gjør i dag, og sterk fokus på kostnadseffektivisering, det er viktig, og det går aldri av moten.